Det var en gang et lite land, østen for sol og vesten for måne. I det lille landet lå det ei lita bygd, hvor kompanmannen var eneråden hersker. Han var svært selvgod, og så sikker på sine egne kunnskaper, at han forestilte seg at ingen kunne vite noe mer enn han om romantikken. Så han sendte ut bud om at den som kunne komme og fortelle han noe han ikke visste om romantikken, skulle få prinsessen og halve kongeriket. Dette budet nådde også Per, Pål og Espen Askeladd, tre brødre som bodde på en gård. Først var det Per sin tur. Han var eldst og klokest i familien. Han trodde han kunne måle seg med kongen, og gikk bare rett til kongsgården. Men da han kom dit, viste seg at han hadde ingen mulighet til å slå kongen, så han ble kastet på hodet ut. Etter Per var den mellomste broren Pål sin tur. Han var også sikker på seg selv, men det gikk ikke noe bedre med han. Når Per og Pål mislykkes, fant Espen Askeladd ut at han også ville prøve lykken. Men han visste han ikke kunne nok for å målbinde kong Panmann, så han gikk ut i den store verden for å ta til seg kunnskap. Og dette er hans kunde. Vi står her og maler et maleri av den fine norske naturen. Men en som bor i båt midt i. Og han er så dårlig til å male naturen at det må jeg gjøre for ham. Og han her, han er så malet om dårlig til å male mennesker at det må jeg gjøre for ham. Ja, men hvorfor maler dere et brudefall? Det der er jo bare en gammel kar, en båt. Og hvorfor maler dere så høye fjell? Det er jo bare noen små knauser. Ja, detaljer er ikke viktig å legge seg opp i. Det er mye bedre å male et vakkert maleri enn å skildre virkeligheten. Ja, ah, det er altså slik det henger sammen. Ja, tusen takk for tipsene da, gutta. Ja, og merk deg mine ord. Brudeferden i Hardanger kommer til å bli et berømt bilde. Ta denne til minne om oss. Tusen takk. Askeladden gikk i det vide og det breie. Han gikk sommer og vinter. Ja, han gikk til og med om natta. En natt han var ute og gikk i kulla, fikk han høre en merkelig lyd. Er du ikke en fyr som står her midt i skogen og spiller musikk? Gå vekk med deg, ser du ikke at jeg arbeider, eller? Ja, men du må da være helt utsultet og fryse noe forferdelig. Jeg fryser ikke, det har jeg ikke tid til, og dessuten så er jeg ikke ferdig med det siste store verket mitt. Hæ, hva er det siste store verket ditt, da? Jo, jeg skal komponere et stykke om troll som løper i fjellet, men jeg har ingen anelse hva jeg skal kalle det. Hvorfor driver du å skrive om ting som troll som løper i fjell? Jo, min gode venn Henrik Ibsen har spurt om jeg kunne komponere dette stykket til Per Gynt. Men Per Gynt, hva er det? Jo, det er Henrik Ibsens store mesterverk om uskikkelige Per Gynt. I første akt der går han inn i hallen til Dovregubben, og så møter han på trollene. Og det er der min musikk kommer inn, da. Ja, men hvorfor kaller du ikke bare Dovregubbens hall, da? Ingen dumme idé, min gode venn. Det tror jeg er sanne jeg skal bruke. Og som takk skal jeg vise deg veien ut av denne skogen. Og velsigne deg på reisen videre. Tusen takk! Ja. Natt ble til dag, og Espen fortsatte å gå. Plutselig møtte han to andre menn i eikanten. Hei, hei! Hei! Hvor er det? Hva på? Så, mine herrer! Dette er nesten noen moden måte å løse konfliktene på. Men hvem er dere, og hvorfor står dere her i skogen og slåss? Jeg er Henrik Wergeland, og den tullebukken her. Det er jo han, Vellaven. Han har så feil! Her har vi overvis jobbet på en for selvstendigheten. Men, og en egen grunnlov har vi også fått. Men han tullebukken der, han fortsatt holder på og Danmark. Avhengigheten av Danmark er uverdig. Vi har et eget folkeslag.
Vi må kutte forbindelse med dem straks, ellers vil vi aldri være et fritt land og selvstendig land. Hva har du sett i bønnen vi har i Norge? Er du villig til å legge fremtiden i hendene på disse primitive bondeknølene? Hvis vi kutter båndet med Danmark, vil det være selvmord for vår kultur. Skal jeg si det, ja. Det vil gå rett vest med oss alle. Du og dine fisfine tilhengere, hva tror du det er for noe? Hva er det jeg kaller dere for noe, egentlig? Intelligenspartiet? Pøh! Ja, men jeg tenker deg i minste før jeg skriver noe. Du påstår liksom at du er en dikter, men det skvadre som du rabler og kaller poesi. Det er fullstendig mange på rim og rytme. Det er uhørt å skrive på en slik måte. Jeg skulle tro at det var en liten unge som skrablet ned noe tull på noe papir. Nei, diktene skal være ren med faste former. Ikke noe kjuskete fja som din. Jeg kan skrive slik jeg vil, og forresten du kan holde de skittende fingrene dine vekk fra søsteren min, Camille Collett. For jeg tjener ikke en sånn takk som deg, ass. Hei, ro dere ned nå. Dere har begge landets beste interessene. Ta det med ro, da. Jeg må komme meg videre. Jeg skal vinne prinsessen og holde kongeriket. Dere må love meg ikke slåss. Ha det bra. Men, hva i verden er dette? En mann som står og taler midt i skogen? Her lever jeg i eksil, fordi rasjonalistene i hjemlandet mitt, La France, har kastet meg ut, og nå er jeg kommet til dere, for dere lever i pakt med naturen, og verdiene dere holder, det er fordi bondeverdiene står sterkt. Men i alle dager, hvorfor har du blitt kastet ut fra ditt eget hjemland? Fordi de tolererte ikke meningene mine. Jeg mente det at det skulle være folkestyrt, sånn at alle kunne ha noe å si. Og det mente jo ikke de, for da ble jo makten de sin mye mindre enn det den var før. I tillegg så mener jeg det at menneskene må tilbake til naturen, for de har blitt helt ødelagt av industrien og den moderne sivilisasjonen, og da trenger de tilbake til naturen og komme tilbake til det gode. Det høres jo unektelig bra ut. Det vil antagelig fungere bra i dette landet også, hvis folk får inntrykk av at dette er en god idé. Nei, jeg vet dine tanker høres bra ut. For bønder og menemann, så er ikke rart du synes det er greit. Men hvorfor er du her? Jeg går rundt i dette visakte land for å samle mest mulig informasjon om romantikken. Jeg skal nemlig vinne prinsessa og halve kongeriket. Ja. Ja, men da var det bra du traff med. Je m'appelle Jean-Jacques Rousseau. Jeg er en av de første romantikerne, og mine ord får mye betydning. Spesielt tilbake til naturen. Takk for hjelpen. All din informasjon kommer til å hjelpe meg godt videre på min ferd. Ha det bra. Ha det bra. Så traff han på en nynne kar i skogen. Hva er du for en kar som står her nynne midt i skogen? Jeg er Bjørnstjerne Bjørnson. Dikter, journalist, teatersjef og folketaler. Ja, det høres i hvert fall ut som du har mye å gjøre, men det forklarer ikke hvorfor du står her i skogen og nynner. Jeg skriver en kampsang for Venstre. Jaså, du er venstremann? Ja, jeg er venstremann. Og mye av det jeg skriver er upopulær for høyre menn. Men tilbake til sangen. Jeg skriver en sang. Til melodien har Richard Nordrock. Jeg har fått begynnelsen, men jeg har problemer med fortsettelsen. Kan du hjelpe meg? Den begynner slik. Ja, vi elsker dette landet. Og så kommer jeg ikke videre. Det var vrient. Hva med? Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Slett ikke dumt, slett ikke dumt. Jeg lurer på om man kan bruke det. Det høres nesten ut som en nasjonalsang. Ja, nasjonalsang. Det skulle jo tatt seg ut på kampsang for Venstre som nasjonalsang for et land. Takk skal du ha. Dette kommer godt med. Her har du notene fra Richard Nordrock. Kanskje du kom på flere gode ideer? Ja, det blir spennende å se. Lykke til videre med arbeidet ditt, da. Du også. Er du for en fyr som står her med skriveblokk og utgåtte sko? Jeg er Ivar Aasen, og nå har jeg gått rundt i dette landstrøtte landet i 4 år. Men i alle dager, mann, hva får deg til å utsette deg for slik tortur?
Jeg holder på å lage et nytt skriftspråk. Jeg samler inn informasjon om hvordan folk flest snakker. Nå som jeg har blitt en egen nasjon og blitt selvstendig, så må vi jo ha et eget skriftspråk. Dansken, det hører fortiden til. Derfor vil jeg samle de forskjellige dialektene og sette dette sammen til et nytt norsk skriftspråk. Du kan kanskje hjelpe meg litt i jakten på det perfekte språk? Ja, det får briste eller bære. Ja, hvordan ville du for eksempel uttale «jeg går rundt i skogen»? Jeg labber rundt i skauen. Skauen? Meget interessant. Takk for hjelpen, du hjelpsomme gutt. Ta denne blyanten til minne om meg. Og vær ikke i tvil, en gang så kommer Norge til å få et nytt skriftspråk, og jeg håper at alle norske ungdommer får mulighet til å lære dette skriftspråket. Ja, det får vi håpe. Ønsker jeg lykke til da. Ja, lykke til. Espen hadde gått langt og lenge, og lenger enn langt. Da han skulle sette seg ned for å ta en hvil, traff han på en velkledd herremann. Hva er du for en verdens kar? Slike klær har jeg ikke sett på år og dager. Jo, det kan nok stemme det. Mitt navn er Ole Bull, og jeg er gjestet i fjerneste kongehus. Mottatt applaus fra de rikeste fyrster. Jeg er Espen Askeland. Jeg reiser rundt i dette vidstrakte land for å lære meg mest mulig om matikken. Jeg skal nemlig vinne prinsessen og halve kongeriket. Da har du jo kommet til riktig person. For jeg er sett på som en av romantikkens mest berømte personer. Jeg, med min fiolin så kan jeg spille de utroligste ting og har lært meg alt selv. Nå vil jeg komme tilbake til der jeg kom fra og gjøre noe stort. Men jeg vet ikke hva. Hvorfor bygger du ikke et teater? Der kan du fremføre skuespill og spilles vakre toner. Jo, der sier du noe. Men hva skulle jeg kalle det? Du kan jo kalle det nasjonalteater. Det er jo en gave til hele nasjonen. Det er sant. Tusen takk skal du ha. Det her tror jeg skal gjøre i hovedstaden. Bygge det vakreste teatret som noen gang er bygd til denne. Det får du gjøre. Lykke til, min gode venn. Tusen takk. Lykke til på reisen din. Jo, takk. Endelig følte han seg sikker på sine egne kunnskaper, og han begynte på den lange veien til kongsgården. Etter lang og målrettet vandring skimtet han kongsgården, og han gikk inn for å måle kunnskap med kongen. Etter møte med alle kjente personene klarte han å målbinde kongen, og han vant prinsessa og halve kongen med. Og så levde de lykkelig i alle sine dager.